Hva tok du den på? Flua begynner selv, si. Du har 5x, ja. Det er kamera her, altså. Den kommer til å... Fy faen, se på den, da! Åh, herregud, nå kommer den hit over. Så er det viktig å holde deg. Ja, du tar bicepsen nå. Deilig. Det er fireren, ja, fy faen, playbær, altså. Jeg tipper at... Se på, ser du? Oh, ja, jeg ser nå. Gå du hjem. Jeg tror du bare må løpe etter den på kanten, altså. Ja, han følger jo med, det. Han har kommet opp på den, han. Har han... Fisker han en nymfe? Nei. Han har ikke sånn... Oi, se stangen står ut på den. Jeg må ta bilde av stangen. Bruk den der er under tre. Hva kjennes det ut som? Har du noe? Faen ikke sleten, eller? Na, den der kan du bore deg en stund med. 5x palmemygg firerstang. Den er... Jævlig kult! Ja, moro! Du er snella. Stopp, sånn. Er det noen stener ute her også? Ja, det er det. Hva da? Fine stener. Jeg er redd fra helvete, ja.
Grattis! Der, ja. Det skikkelig igjen. Ja, det var skikkelig bilde av meg. Å, pen! Gikk den så fort? Yes. Hehehe.